President. Den nye regjeringen har, på tross av innlegget til representantene her, lagt frem den mest ambisiøse klima- og miljøplattformen som har vært presentert i denne sal. Det har likevel vært en spesiell høst, der MDG mellom andre har vært på banen med et mistillitsframlegg, der en ville felle sittende regjering, og der det implisitt lå tanker om en ny regjering der mellom andre MDG og Senterpartiet skulle sitte ved samme bord. President, det er da av interesse å vite hva tanker representantene gjorde seg med hensyn til en felles plattform der MDG og Senterpartiet skulle enes om en klimapolitikk, for eksempel i landbruket og personbiltrafikken, der en opplever stor skillnad mellom partiene. Og der en har et Senterparti som mener at vi sminker skattesystemet når vi vrir om de grønne avgiftene. Eller tror MDG at de vil få gjennomslag for sine mange titals milliarder i klimaavgifter med Senterpartiet? Takk, president. Jeg synes faktisk helt ærlig at norsk politikk synker ganske lavt når regjeringspartiene har som strategi, i hvert fall to av dem, hver gang de blir utfordret på klima- og miljøpolitikk, og truer med hva opposisjonen ellers skulle ha fått til, uten at det har vært noen forhandlinger her i opposisjonen heller. Så det vet vi jo ikke. Det er det enkle svaret. Jeg vet ikke hva jeg kunne fått i forhandlinger med Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Det eneste jeg vet er at i dag har vi en regjering som ikke leverer på det som er aller største utfordringen til oss alle. Og som jeg var innom tidligere i debatten, det her går utover matsikkerheten vår, det går utover arbeidsplasser langs kysten fordi fisken vandrer nordover, vi får mer klimaflyktninger, og jeg er ikke fornøyd med at den mest ambisiøse plattformen på klima og miljø, hvis det nå er det veldig vanskelig å måle, før man har sett resultatene når det er så få tiltak. Men til og med om det er det, så er det ikke bra nok, fordi vi vet at det haster sånn. Vi har 12 år på oss til å halvere utslippene. Det holder ikke å være mer ambisiøs enn den som er foran. Hver plattform fremover må være mer ambisiøs enn den før.